Hjertelig velkommen skal dere være alle sammen til denne markeringen og oppstarten av ParkinsonNet I Norge. Bildene har, har vært helt avgjørende for oss for at folk skal forstå hvilke budskap vi kommer med. Det mange mennesker som involvert I beslutningsprosesser fram til dette kommer til en statsråd. Og alle disse menneskene som jo forstått ikke har hatt noen relasjon til Parkinson kanskje fra før, de var det lettere å engasjere. So dear Professor Broom and colleagues, your ParkinsonNet is a great example of how we can create the patient's health services. I strongly believe in images and I strongly believe in storytelling because it motivates people and that is what drives us in real life. Of course, alongside the stories you need the evidence, but it always begins with a powerful story and a powerful image. Uten de bildene så hadde vi ikke stått her I dag. Og uten den kraften de representerer, så jeg veldig glad for at vi har kunnet få lov til å bruke det. Your story that you are telling, Anders Leines, has made an impact on me. I show your pictures and I show your film almost routinely in my presentations now. To start it, I literally do. Because I think it's such a powerful message, so I think it has a huge impact. Jeg jo som lege blitt formet av sykdom-behandling-fokuset. Bildene av Parkinson og andre neurologiske sykdommer har vært en tristesse på mange måter, hvor du ser det degenerative, og det farger våre holdninger, det farger våre synspunkter på muligheten til å hjelpe folk. Jeg oppfatter det slik at de bildene som har kommet inn, for eksempel gjennom utstilling av Disease Parkinson, det vil stå I ettertid som et historisk vendepunkt. For det har tydeliggjort, it's in your face, slik at de gamle bildene av denne skjelvende gamle mannen blir bare sveipet bort. Og dermed kan vi begynne å se med nye øyne på en sykdom og mulighetene vi har for å gjøre livet bedre for dem som rammes av nevrodegenerativ sykdom generelt.